vi var en gruppe studenter da, i 70-årene. Så studerte her i Norge, og så også hvor lite kunnskap og kjennskap om Afrika som hersker i det studentmiljøet. Og ofte kan man jo beskrive det studentmiljøet som en prototype for samfunnet. Sånn at vi tenkte, ok, til jeg ble ferdig med studien, tenkte jeg, ok, jeg måtte liksom ta liksom det som en oppgave og starte korstoget. Så derfor ble senteret opprettet. Jeg snakker med leder og grunnlegger av Senter for afrikansk kulturformidling, Bart Nyava. Senteret har eksistert siden 1977, og de holder til ved Fagerborg kirke i Oslo, og har hvert år fokus på forskjellige afrikanske land. I år har fokuset ligget på Namibia, og da dreier det seg om historie, litteratur og kunst generelt. Og dette gjør de ved å invitere mennesker som er eksperter på områdene hit til Oslo. Jeg spør Bart om hva som har vært de største utfordringene gjennom 33 år. Ja, de største utfordringene har jo på en måte vært det jobbet for å også virkeliggjøre en politisk vilje til å gi oss et rom og skjønne hva det innebærer og tilføye seg eller ta til seg den logikken om at vi er i en globaliseringsprosess. Og det har ikke vært alltid så lett, for vi har funnet veldig mye. Det kan også være grunnen for dette kan også være så uvitenhet. Det har vært en slags, vi har også ofte møtt en slags tendens til proteksjonisme, hvorav man kan uttale, jo, det er mye norsk som ikke får. Vi hører ofte det. Så derfor må vi på en måte være stille og ikke gjøre noen ting. Og det har vært den største utfordringen, å på en måte jobbe mot den type tendens. Og det har vært på en måte litt av det korstoget vi fører. Hvorfor er det viktig for afrikanere og etniske norske å ha et møtested som dette her? Ja, det er viktig, fordi vi trenger slike arenaer. Fordi det er del av ideologien som har vært liksom som årsak for at FN har blitt opprettet, for å unngå at det blir flere kriger. Misforståelser er det verste som kan skje, og jeg synes nok at informasjon er i utgangspunkter noe som man mottar som passivt. Men vi har på en måte opprettet en sånn metode hvorav vi inkluderer folk som delaktige til de fremstillingene vi har, og ikke som passive tilskuere på en måte afrikanske musikk og så videre. Vi tar dem inn, og de deltar, og de lærer gjennom å delta. Fremfor å motta det informasjonen om avisen på hvordan ting er. På Senteret for afrikansk kulturformidling kan du lære om afrikansk kultur gjennom dans, musikk og mennesker, i tillegg til at de har kurs for eksempel i afrikansk barnebæring, som visstnok skal ha flere fordeler ved seg. Og de sier selv at senteret er et lite Afrika midt i Oslo by. Her er alle velkomne, og jeg spør hvorfor det er så viktig å bruke dans, litteratur og kunst som et middel for å vise fram den afrikanske kulturen. Ja, fordi jeg synes nok at hvis vi lærer fra verdenshistorien, deres kunstnerne som har satt deres respektive land på kartet. Og derfor synes vi ikke at der kunst har et sånt en universell språk, slik at den har koder som forstås av hele verden. For å si for eksempel det som vi har også i felles, da, fordi i Norge så sier man, bruker ordet man leik. Leik innebærer musikk og dans, altså. Og leiken i seg selv. Men det er et gammelt begrep som er på en måte blitt utvannet. De bruker ikke med samme innhold lenger. Og vi har det samme. Vi har et ord for musikk, dans og lek hos oss. Det er emran. Emran på mitt språk, og på bantu så er det ngoma. Ngoma er jo det samme ordet for musikk, dans og lek. Og det er for alle gamle kulturer, og inklusiv norsk. Så men man er ferdig med å glemme det, fordi man har på en måte adskilt disse tre emnene fra hverandre. Men hos oss, så dans inngår i musikk, og leiken også inngår. Når du har leik, så inngår dans og musikk. Det er ikke adskilt. Så derfor, vi synes de tre tingene er til stede her hos oss i vår formidling. Vi bruker det som en pakke. Ja.
sa xol dootul neex te dootoo xalaat lu dul fento su ma sañoon Afrika